nå er det masse folk som skal hoppe. Nå er vi oppe med doktoren. Si deg. Ja, du filmer? Ja. Nå kommer Philip! Kommer Philip! Og der er Håvard, han har nettopp hoppet, der som i røyk. Og der er Hans Christian. Og der er Vegard. Ah! Nei! Nå kommer Eivind. Nå kommer Eivind! Ja. Nei, Alex er best. Ja. Kom an, Eivind! Ja, nei, jeg tror Eivind kommer til å stoppe det. Jeg har fått det! Ja. Kom inn, Eivind! Åh! Åh! Eivind er best nå. Ja. Nå kommer Alex! Åh! Ok, kom an, Alex! Pass deg, Hanne! Nei, pass deg, nå kommer Alex! Pass deg, Eivind! Ikke filme! Neida. Wow!